Nå er jeg på Eikås Motorsportsenter sammen med Bjørn Ingvaldsen her. Han har skrevet boken Mamma, som er nominert til Barnas bokpris. Og det er mange av barna som har lurt på forskjellige ting rundt boken din. Blant annet det med at du har skrevet om det å bo i fosterhjem. Men på en litt annen måte enn det man kanskje leser andre steder. Kan du si noe om det? Ja, hovedpersonen i boka er en gutt som har en mor som er i fengsel, og derfor så må noen ta seg av han. Og han har kommet i fosterhjem, og den bodde hele livet, så han kjenner egentlig ikke til noe annet enn å være i fosterhjem. Og trives veldig godt med det. Ja, for det er det, for han har det veldig bra, han. Ja da. Ja, med de som han bor hos. Ja. Men så lurer de også fælt på dette med Shelley, hun moren, og de beskriver henne som gæren, rett og slett, de som har lest boken. Hva vil du si om det? Er hun gæren? Ja, på sitt sett så er hun nok det, og det er jo en grunn til at hun har kommet i fengsel. Hun har jo gjort definitivt gale valg og ting som man ikke bør gjøre. Mm. Og derfor så har ikke livet hennes blitt sånn som hun nok venter at livet skulle bli. Nettopp. Men Olli da, hvordan tror du det går med han etterpå? Han tror jeg det vil gå godt med. Det er nok en vinnertype, så han tror jeg vil klare seg. Bjørn, i boken din så skriver du mye om motocross-miljøet. Ja. Ja, og da lurer jeg på, har du vært i det selv, siden du kan så mye om det? Nei, ikke akkurat vært i miljøet, men jeg har jo kjørt mye motorsykkel da, og prøvd motocross også, det har jeg. Ja, nettopp, ja. Ja, for det var jo mange av dere som ville at Bjørn og jeg vi skulle kjøre motocross på ordentlig, vi da. Men så er det kommet så mye snø ute i Bergen, så det går ikke akkurat i dag. Men jeg har fått tak i en trail-sykkel til deg. Har du prøvd trail noen gang? Nei, det har jeg ikke. Ja, kult. Så det kan jeg sikkert. Ja, sant. Bjørn han prøver, han er tøff, vet du. Jeg prøver alt. Yes. Ja. Du får hjelmen her, du. Ja. Hva sier du? Det er helt utrolig, Bjørn. Jeg visste ikke at du var så god. Nei, men det er spreksykkel, så da går det jo fint. Ja. Og du har lyst til å prøve? Nei, jeg tør ikke. Jeg prøver litt til deg. Åja.